Det jeg hadde tenkt nå var rett og slett å fortelle litt fra arbeidet på museet. Jeg skal ikke holde noen djupe faglige foredrag, men fortelle litt om opplevelser, hendelser, folk og begivenheter som jeg har opplevd gjennom mange år. Så var det jo også hun gamle dama i Jergol. Jergol er en liten plass litt utenfor Karasjok, og derfra kommer det en dame som i dag er veldig kjent som joiker i det samiske miljøet, Birit Alette. Og hun hadde en mamma som var veldig flink å joike, fortelte hun Birit. Så hun hadde kjempeløst å besøke. Så ringte jo hun, og litt sånn nølende, ja, ja, jo, jo, jeg kunne vel sikkert komme. Så jeg drar da og setter og venter på et sånt lite turistsenter de har. Neida, hun var ikke der. Hun var ute på elva og fiska, så jeg måtte bare vente. Satt lenge og ventet. Så til slutt kom hun, og så gikk hun og satt seg i den stikk motsatte hjørnet av lokalet. Tydelig at hun var litt sånn, litt genert, litt skeptisk, litt engstelig. Men vi kom nå i prat, og så begynte vi å rusle opp mot huset deres som lå litt unna. Og det var helt tydelig at damen var litt sånn forknytt, selv om hun hadde sagt det var greit jeg skulle komme. Og så kunne jeg joikemelodien hennes. Anne Soffe. Og så gikk jeg og lurte på, tør jeg ikke? Ok, jeg tør. Og så joiket jeg henne. Dere skulle sett gamle dama. Hun smilte opp. Nei, men kan du joikemelodien min? Da var all isbrutt. Vi ble settende på kjøkkenet hennes i nydelig midnattssol. Jeg tror det klokka 3 på natta. Og joiket masse. Jeg må fortelle litt om Snefjord og arbeidet mitt i Snefjord. Det viste seg at der hadde det eksistert en gammel lokal joiketradisjon. Det hele begynte med at jeg hadde jo startet Nordnorsk Visegruppe og hadde en kamerat som skrev sosiologi hovedfagsoppgave oppe i Snefjord om vei, når bygda fikk vei og hva som da skjedde. Så jeg spurte han, kan ikke du skaffe meg noe, se om det finnes noen gamle artige vise fra området? Og han sendte meg en kassett, og blant annet ei vise som vi i Nordnorsk Visegruppe spilte over hele landet senere, som het Tobaksnø jobbetida. Spilte den inn på plate også, forresten. Som vi fikk på den kassetten. Hos han Rolf Mateusen heter han. Og han Rolf fortalte på slutten av kassetten, så kommer han med to små joiker. Men så sier han, dette var en tradisjon som døde ut på slutten av 1800-tallet. Så ok, ingenting mer å gjøre med det da. Så døde han Rolf, men så fortalte noen venner av meg der oppe at vet du at kona hans, hun Gjertrud, hun kan også noen joika. Og hun Gjertrud hadde en datter i Tromsø, så en gang hun var på besøk der, så ringte hun og inviterte meg selv på besøk. Jeg tok opp, og det er altså en fantastisk seanse. Kan du joike, husker du noen joike? Nei, jeg vet nå ikke om jeg husker. Men kanskje du kan prøve? Nei, det er så lenge siden. Nei, men prøv nå bare litt. Nei, men jeg var ikke helt i form nå. Ja, men bare prøv litt, det gjør ikke noe. Nei, men jeg har så dårlig stemme. Ja, ja, men jeg bryr meg ikke om stemmen, jeg vil bare høre melodien. Men jeg har så mye hark i halsen. Det var den lista, og når det kom seg gjennom alle unnskyldningen, så begynte hun å joike. Og ble en av de beste informantene mine. Jeg jobbet i det området i 10-12 somre, og alt jeg fikk tak i var 18 joikemelodier. Så jeg sette med den der følelsen og grepet tak i haletippen av en tradisjon rett før den forsvant. Ellers må jeg jo si at jeg er jo fortvilt over den situasjonen som er nå, at stillingen min ikke videreføres. Arkivet er der, og museet har ansatt noen folk som skal prøve å ta seg av arkivet, men det er jo ikke musikkkyndige i den forstand, så de har jo minimal mulighet til å gjøre noe særlig. Så alt som heter forskning har tatt slutt, alt som heter innsamling har tatt slutt, veldig mye av formidlingen har tatt slutt. Og spesielt synes jeg jo det er tragisk når man faktisk opplever at det arbeidet man gjør betyr noe av og til. Jeg ga ut en bok om en slottespiller fra Løddingen som heter Daniel Hegstad. Daniel Hegstad vokste opp med en far som spilte fiolin og slottet og lærte det. Han ble lærer og tenkte ikke mer på det gjennom hele livet, men når han ble pensjonist, satt han seg ned og tenkte,
herregud, jeg kan jo en hel skatt. Han hadde jo over 100 slotter på lager. Så satt han seg ned og skrev ned, og sendte rundt. Det var jo ingen fast institusjon, så han skrev ned 5, 6, 7, 8 versjoner som han sendte rundt til forskjellige. Det ligger i Trondheim, det ligger i Oslo, det lå hos privatpersoner, en i Tromsø. Så jeg samlet alt dette og laget bok om han. Og kultursjefen i Lødingen kommune, når hun så dette arbeidet, sa til meg at, du vet, vi har jo her i Lødingen lurt på hvordan vi skulle på en måte markedsføre oss som noe spesielt. Alle har jo hav og fjell og sjø og fisk, men kanskje dette her er det vi skulle bruke. Så i kommunestyresalen så henger den gamle fela Hannes Daniel Hegstad. Og for noen år siden reiste de også en minnebauta etter han. Og kanskje enda mer hun gamle Gjertrud, som jeg fortalte om i sted, Gjertrud fra Snefjorden. Datteren hennes ringte meg en dag for noen år siden og sa, du, jeg må bare fortelle det. Hun mor, hun mamma, på grunn av det arbeidet du har gjort, og som museet har gjort med innsamling og dokumentasjon, og så gi ut og publisere dette, så sier hun mamma nå at hun føler seg ikke lenger som en litt lørvete gammel finnkjæring. Hun føler at du har gitt henne verdi, verd og stolthet. Man blir jo bra ydmyk og rørt. Og dermed vil jeg også si tusen takk for prisen. Tusen takk for tildelingen. Det var både overraskende, men også rørende. Det var jo en ære. Takk for meg.